Mangel på tid ofte den største utfordringen i en lærerhverdag, så også med vurdering. Så skal vi gi god videotilbakemelding som vurderingsform, ja, i forhold til formativ tilbakemelding, så må man få til en god arbeidsflyt. Det vil si at prosessen blir så kort som mulig fra tanke til resultat. Når vi skal lese gjennom oppgaven til eleven, så er det to måter å gå løs på den oppgaven på. Det ene er jo å lese oppgaven først, og så, som vanligvis, så gir vi da skriftlig tilbakemelding, og her gir man videotilbakemelding. Her tenker jeg at her må hver og en velge det som de synes passer best. Noen velger å lese gjennom og så starte opptaket. Noen velger å starte opptaket og gi tilbakemeldinger underveis mens man leser produktet til eleven. Jeg tenker at elevene, studentene, tåler dette her med å høre lærerens refleksjon etter hvert som den jobber seg gjennom. For det er jo denne tilbakemeldingen som forhåpentligvis har en verdi i ettertid. Men når man da spiller inn, så kommer dette med å strømlinjeforme og automatisere. Det er nemlig ikke tvil om at hvis du må bruke et tredjepartsverktøy for videoinnspilling, så blir det en mye lengre arbeidsprosess. La oss se gjennom. Først tenke, så må man starte innspillingen, og da er det spørsmålet om du spiller inn det i et programvare på datamaskinen din, så tar det selvfølgelig mye, mye mer tid enn hvis dette er innebygd. Hvis det ikke er innebygd, så må du typ starte Screencast-O-Matic, og så må du spille inn fila, og så må du lagre fila, og så må du laste opp fila til studenten i ettertid. Det er en mye, mye lengre arbeidsprosess enn hvis du leser oppgaven, trykker på innspilling i programvaren, og det har du for eksempel i OneNote klassenotatblokk, der kan du spille inn video der og da, eller i Canvas har du muligheten til å gjøre dette her. Og så på en måte når du er ferdig med innspillingen, så trykker du på post. Så det å spare den der spille inn, lagre, laste opp, hvis den delen av prosessen kan erstattes, så vil jeg absolutt godt for et verktøy som har denne muligheten. Fordi at den tiden du bruker til det administrative, det er jo tid som på en måte går tapt. Så har du muligheten, så for all del ta og bruk en strømlinjeform av verktøy, kontra litt sånn Reodor Felgen-metoden, der du må på en måte laste lagre, og så må du passe på å få riktige filnavn, skrive inn et filnavn, som gjør det enkelt for deg å skjønne hvilken fil som så skal lastes opp igjen, så du ikke laster opp feil tilbakemelding til feil student. Og så kommer vi over til dette med om eleven, studenten, bruker denne tilbakemeldingen. Det må være en enkel måte for eleven, studenten, å få avspilt dette budskapet ditt. Det er jo ikke noe tvil om at det ofte ligger mer informasjon i en screencast-video med din stemme på, enn en videofil der du bare snakker om oppgaven. Det er mye enklere å være mer konkret i tipsa og utheve og tegne og så videre, hvis du bruker screencast i vurderingsformen sin. Men det handler jo om, ser eleven denne oppgaven, denne tilbakemeldingen du har gitt til dem? Og et kjempegodt tips her, det er at eleven må lage en oppsummering av den tilbakemeldingen man har fått. Alt for ofte opplever vi at elevene, studentene, ikke bruker de tilbakemeldingene de får fra læreren. Så det man kan gjøre, det er at man gir en oppgave i etter selve oppgaven, altså en del to av oppgaven. Altså, først leverer du oppgaven, så gir læreren videofeedback tilbake, men så skal eleven oppsummere, enten skriftlig eller på video, hvilken tilbakemelding, hvilken lærdom man skal ta med seg ut fra denne læringsaktiviteten. Denne her bør ikke nødvendigvis du bruke så mye tid for å vurdere etterpå igjen, for det er jo først og fremst at studenten, eleven, skal reflektere over de tilbakemeldingene de får av deg. Men det er fantastisk, vi mennesker, vi tar ofte og snakker tre ganger raskere enn det vi skriver, så det er en mulighet her for å effektivisere tilbakemeldingsprosessen samtidig som man øker kvaliteten. Men da må man komme fram til en god arbeidsflyt i prosessen
fra man starter å lese oppgaven til man har publisert svaret tilbake til eleven-studenten I et LMS eller lignende.